Ærede president. Den rapporten du nettopp refererte basert på tall fra Statens vegvesens nasjonale veidatabank og viser at tjenestekvaliteten på det offentlige veinettet varierer sterkt. Rapporten fikk bred omtale i Aftenposten og flere andre aviser. Dette spriket i veikvaliteten meget alvorlig for tre avgjørende mål i Høyres og forhåpentligvis regjeringens transportpolitikk. Det får vi svar på underveis i debatten, og dette gjelder jo da trafikksikkerhet, framkommelighet og regional utvikling. Undersøkelsen dokumenterer kvalitetsforskjellene på hovedveinettet vårt med hensyn til gjennomsnittlig hastighet, som viktig for fremkommelighet og effektivitet, og den dokumenterer overraskende store forskjeller med hensyn til ulykkesfrekvens, som selvsagt relaterer seg til trafikkulykker og da til trafikkarbeidet. Tillat meg noen eksempler fra rapporten. Den gjennomsnittlige hastigheten på hovedveiene varierer fra ca. 73 km i Hordaland, Vest-Agder, Oslo, Møre og Romsdal, til nesten 90 km i timen i Vestfold, Østfold, og over 80 km i timen i Akershus, Aust-Agder og Finnmark. I Nasjonal transportplan kan vi lese at det et sentralt mål for regjeringen å få redusert reisetiden mellom regionene i NTP-perioden. Og de tiltak som regjeringen satte i verk i 2010, og som vi nå har fått resultat av, reduserte altså reisetiden på disse veiene med 7 minutter. Paradokset oppi dette at regjeringen da nylig har vedtatt tiltak om å redusere fartsgrensene da av hensyn til trafikksikkerhet på ca. 450 km riksvei, og med den konsekvens at reisetiden øker på de samme veiene med 40-50 minutter. Når det gjelder trafikksikkerhet, så viser tallmaterialet at det tryggest på riksveiene i Oslo og Akershus, og farligst på riksveiene i Hedmark, Oppland, Nordland, Troms og deler av riksveiene i Telemark. Det et sentralt mål for offentlig forvaltning å tilby innbyggerne et likeverdig tjenestetilbud over hele landet, og innbyggerne har krav på samme tjenestetilbud uansett hvor i landet man bor. Og med hensyn da til transport, som vi diskuterer i dag, så hevder altså regjeringen og samferdselsstatsråden å være opptatt av å tilby effektivt, tilgjengelig, sikkert og miljøvennlig transportsystem, som altså skal fremme samfunnet sine behov for transport, og som også skal fremme regional utvikling. Så ut fra dette så må man jo da kunne forvente at veistandarden i hele landet har omtrent samme tjenestekvalitet med hensyn til framkommelighet og trafikksikkerhet. Generelt ser det ut til at det tryggest å ferdes på veier i fylker med store byer. Her veinettet i større grad differensiert mellom lokal trafikk og gjennomfartstrafikk, og mellom myke og harde trafikanter på en bedre måte. Typiske distriktsfylker som tynt befolket, men som har relativt god veistandard, som Hedmark og Finnmark, kommer dårlig ut når det gjelder ulykkesfrekvens. Og fylker med dårlig veistandard i form av smale, svingete og bratte veier, som jo typisk på det landsdelen som jeg kommer fra, ulykkesrisikoen relativt sett bedre, men det har selvfølgelig også sammenheng med at trafikken går atskillig langsommere. En helhetlig transportpolitikk må etter Høyres mening fremme en veikvalitet som gir god fremkommelighet og effektivitet, og selvfølgelig trafikksikkerhet. Tallmaterialet viser at utfordringene sammensatte og varierte, og at det behov for en styrket innsats over hele landet. Høyre mener derfor at det må defineres bindende minstestandarder for veikvalitet. Standarden må reflektere et akseptabelt sikkerhets- og fremkommelighetsnivå på offentlige veier.
Og da må det selvsagt være et offentlig ansvar å påse at kravene blir overholdt. Og den naturlige konsekvens blir at det må skje gjennom opprettelsen av et uavhengig og fristilt tilsynsorgan med et klart mandat og en klar myndighet. Dette fordrer at det defineres konkrete tiltak ved avvik av minstestandarder. Det gjelder også frist for utbedring, det gjelder begrensninger i bruk. Man kan jo for eksempel innføre kolonnekjøring, eller i verste fall stenging av veien. Overholdes ikke det som er kravene, så bør det kunne pålegges sanksjoner og straffetiltak. Slik har vi innrettet samfunnet på veldig mange andre områder, også transportsektoren. Så hvorfor ikke på veikvalitet? Staten ved Statens vegvesen stiller jo ufravikelige krav til kjøretøy, og politiet setter krav overfor førere som begge også ilegges straffetiltak. Så hvorfor regjeringen nøler med å innføre samme regime overfor ansvarlig veiholder, ja, det er litt uforståelig. Vi vet at årsakene til ulykker er sånn noenlunde likt fordelt mellom disse tre årsakssammenhengene: veistandard, kjøretøy og føreratferd. Vi fikk en rapport fra en tragisk ulykke i Alta fra Statens havarivernkommisjon for transport, og den kan være et godt eksempel i den debatten vi har her i dag. Rapporten viste at spor i asfalten som er nesten 5 centimeter dype, er uforsvarlig. Denne tragiske ulykken skjedde på fylkesvei 13 i Alta, og ulykken skjedde på en svært sporet vei med relativt høy trafikk, nær 5000 kjøretøy i døgnet, og det var is og snø i sporene på grunn av at man ikke hadde fått brøytet dette ut. Og da føreren skulle svinge, fikk hun ikke bakhjulene opp av sporene og skrenset sidelengs inn i møtende kjøretøy, og 3 mennesker omkom tragisk nok. Det var allerede satt ned hastighet på strekningen fra 80 til 50 km som følge av den sporete veibanen. Hva sier så Statens vegvesen om denne type veikvalitet? Jo, Statens vegvesen klassifiserer selv veier med spor på 2,5 cm som svært dårlige. Konsekvensen av dette burde jo da vært at spordybden ikke skal overstige 2,5 cm. Noe som også støttes av en rapport fra Transportøkonomisk institutt, der det går fram at begynnende spor og dype spor på 2,5 cm gir økt ulykkesrisiko. Jeg bare nevner dette, for jeg synes dette er et godt eksempel på at krav til spordybde er en nødvendig minstestandard for veivedlikehold. Midtrekkverk på trafikkerte veier er et annet eksempel på aktuelle krav. Og ved bygging av nye veier så bør det selvfølgelig også stilles absolutte krav til stigningsforhold og kurvatur. Og nå er det slik at dette er ikke noe som Høyre og resten av opposisjonen er alene om. En rekke organisasjoner med Opplysningsrådet for veitrafikken i spissen krever faktisk minstestandarder for veikvalitet og infrastruktur, og at bevilgninger som kan realisere disse kravene tilføres. Og de krever som oss et uavhengig tilsyn som skal påse at kravene følges. Vi tror derfor at veiloven bør revideres. Vi synes det er uakseptabelt å stadig rette søkelyset på ansvaret til føreren, ikke minst i lys av det forfallet vi har hatt på norske veier. Og derfor mener vi at det må fastsettes kriterier når det ikke er forsvarlig å kjøre på en vei, slik at vi unngår ulykker der veistandarden i seg selv er den utløsende faktor. Og mener at det er på høy tid med en endring av et system, slik vi har det i dag, som tilrettelegger for et økende gap mellom krav til vei og faktisk standard.